Sebastian, du er fortsatt i studio. Og du sitter her uten armer og uten bein. Fortsatt. Fortsatt. De har ikke kommet ut siden i stad. Men jeg fortalte jo i stad at vi traff hverandre på et utested på lørdag. Og det tok jo ikke veldig lang tid før jeg la merke til deg når jeg sto inne på dette utestedet. Du må jo få utrolig mye oppmerksomhet. Ja, det stemmer. Altså, man får mye forskjellig oppmerksomhet også. Jeg er vant til mye positivt, men man får mye morsomme situasjoner som oppstår. Ja, det var det. Ja, en gang så kom jeg til Cape Town og skulle reise med en kompis av meg. Og han hadde bodd der før, så han skulle få meg til å hilse på alle kameratene sine. Første stedet vi kjører opp, så er det en garasje av en kompis hans jobber der. Og kommer kompisen min løpende for å hilse på gamle vennen sin og gir han en god klem. Og ja, kommer kjæresten min ut av bilen, og så kommer kjæresten min ut av bilen med meg i armen. Og han kompisen tenkte bare, fy faen, det her må være verdens styggeste baby, ikke sant? Det er jo, altså, kommer ut med full skjegg og sneip i kjeften, og, altså, han ble jo vettaskremt, ja. Man trodde ikke å si det her på 4 måneder til meg. Han ble kjent meg 4 måneder før han festet opp og bare, du, jeg trodde du var en baby, jeg var verdens styggeste også. Trodde du var en baby? Ja, ja. Da kommer kjæresten sin, og så kommer kjæresten kom bærende på noe, da, og så tenkte han, ja, ja, hva i alle dager er dette her for? Stakar, jeg ser liksom på meg og blir helt traumatisert. Satt, og man blir satt ut for lang tid etterpå.